こなすとかもよっやっしゃらま、そこくな This girl is still not yet そう、だいぶ取ってきた Skeftel CTF od nazwy miesiącką Da Bardzo bada moc Du må lage et bilde på maskin Nei, hva må vi se? Du lager et bilde på maskin Faktisk, det er imponerende, altså. CEO. Ja, jeg vet det. Så er det Dahl. Hvem er det? Det er Kristian. Husk på det. Det var i toppen. Så steg opp. Det ser jo nede sånn ut, ikke det? Well done. Det var raskt unnahørt. Det var det. Har du endret på maskinen din? Ja,